Stram slipset, rett på sølja, tå med lua, gutt. For her kommer årets 17. mai-tale som en egen trysselsalutt. Å vise fram Trysils mangfold og inkludering er lett. Dugnadsånd og fellesskap er en årlig stafett. 17. mai er viktig å feire sjøl i unormale år. Frihet, folkestyre, for eidsvollsmennenes tanker fortsatt rår. Vi hedrer de som foran oss har gått. Takksigelse for det vi har fått. Vi ber om glede og god helse til alle og enhver. Selv om vi holder avstand, gjør felles kjærlighet oss nær. En feiring der avstand er viktig. Håndvask, ispising og hurrarop skal gjøres riktig. 17. mai uten korps går slett ikke an. Ja, vi elsker gammel jegermarsj, 2 meters avstand alle mann. Det beste i Trysil-samfunnet er varmen og omsorgen vi har for en annen. I våre djupe skoger er dette noe vi kan. Jeg er imponert og rørt over hvordan folk har stilt opp for at pandemien ikke skulle sette en stopp. Fellesskapet som 17. mai representerer har aldri vært viktigere enn nå. Å se flagget som vaier fritt, det maner om ro. Her øst ved grensefjellets side vet vi hva det betyr å være fri. Vi slår ring om vårt kjære demokrati. Vi står på geledd, i uniform er vi kledd. Vi syng Trysilsangen, og jeg vil verge mitt land. Fra hus og hytter, den norske mann. Takk for at dere stiller opp for kommune og land. Dere bidrar til at i Trysil er vi stavtaket foran. Vi passer de små som er en annen lang. 17. mai feirer vi med en maisang. På 17. mai roper vi hurra, i Trysil sier vi hei. Nå vil vi sende en klem hjem til deg. Takk for klem. Trysil vil alltid være et hjem. Vi feirer i dag for at alle må få være seg selv. I garasjen, i hallen eller oppå et fjell. På ungdomsklubben skaper vi nå avstandsaktiviteter. Vi skritter opp de tilmålte meter. Ungdom trenger å møtes under trygge rammer. Koronaen skal ikke få skape redsel og jammer. Vi vasker gulv, dørhåndtak, ja alle berøringsflater. Vi kjemper mot det som viruset mater. Storveggen og sentrum er spynt å vaske som før. Du visste kanskje ikke at det er det vi brannmann som gjør. Vi bruker å massere først i toget på 17. mai. I år passer vi på tryggheten, som vi alle er glad i. Endelig kan vi klippe og redde koronahåret ditt. Vi farger det gjerne i rødt, blått og hvitt. Dagen feires på institusjon og i alle hjem. Vi heiser flagg, spiser kake og husker på dem. Som alt for fedrene har kjempet og mødrene har grett. De blir ikke glemt, for av oss i hvitt blir de sett. Vi håper de koser deg på 17. mai med både stump, is og rømsel. Og at etter koronaen har skapt alt for mye krøll. Vi takker dere som støtta vår aksjon mot kreft, og skjønner at ungdom virkelig er tøft. Vi får ikke feire avslutta skolegang, og rustida blir ikke særlig lang. Nå vender mange snuta over Flishøgda for ny kunnskap og utferdstrang. Når vi vender hjem igjen, da skal vi fylle dalen vår med sang. Vi sprer humør og pågangsmot fram mot sommer. Besøkende til vår egen naturens fornøyelsespark kommer. De vil ferdes på elva, til fjells og på sykkel. Det blir knall. La oss håpe på mye moro og lite fall. Vi tar en rundom og et hallingkast og holder de gamle tradisjonene fast. Og vi spiller opp til Ja, vi elsker og Trysilsang, slik vi har gjort så mang en gang. Vi heiser flagget, jeg roper hurra. Fellesskapet vi har i Trysil er gærbra. Denne 17. maien vil gå inn i historien som anslisser rar. Vi helser til Vesla, Påsan, mor er far. Til fjell, lier og nette grendelag. Gratulerer til alle med en flott nasjonaldag. Gratulerer!